Yeah. Hei, god dag, velkommen. Hva heter du? Jeg heter Silje. Ja. Jeg 20 år og kommer fra Ås kommune. Wow, fra Ås, ja. Hva skal du gjøre I dag? Mitt talent noe litt sånn småspesielt. Det ligger I den musikalske delen, men det ikke sang, det ikke dans og det ikke rytmisk. Nei. Ok. Spennende. Det en gåte? Jeg meldte meg på Norske Talenter fordi jeg vil ta enda et skritt I å vise hva jeg kan. Jeg har vist det for familie og jeg har vist det for venner. Det lyd. Men ikke sånn konvensjonell måte. Det noe litt spesielt. Ok, nå ble jeg veldig nysgjerrig på hva ja. Du skal finne på. Dette her noe jeg lærte av min mor, som lærte det av sin mor. Så jeg tredje generasjon som kan dette. Men det bare jeg som har liksom klart å ta det så langt som jeg skal vise nå, da. Nesten. Oh, nei. En due? Nei. Ja. Ja. Due. Så... Dette her tungeplystring. Og melodiene som står, eller sangtitlene som står skrevet der. Ja. Dere får velge hva dere vil høre. Oh. Men jeg har en jeg starter med allerede. Ja, ok, begynn. Despacito. Kan vi få ønske da? Dere får velge hva dere vil høre først. Hvem går først? Det sånn jukebox? Kan du ta noe Beethoven? Ja. Jo, Beethoven. Ja. Ta noe Beethoven da. Ja, gjør det. Hvorfor går man vekk fra den gode gamle munnplustringen? Hvorfor jeg tok det videre? Det fordi man tenker sånn, munnplustring, det ser ikke kult ut. Altså, jeg lærte bare å etterligne en ringdue, og så utviklet det seg bare derfra. Altså. Nei, det jo ofte der det begynner. Det ofte det. Jeg må jo bare spørre, liksom, hvis du skulle gå videre, hvor ligger formatet da? Da ligger formatet I at jeg har flere sanger. Jeg behersker jo fra ulike sjanger som jeg viste på listen der. Ja. At jeg kan liksom pop, jeg kan klassisk, jeg kan country, jeg kan ikke hard rock og metall, men det har sine begrensninger det her. Det jo veldig, veldig unikt. Skal jeg prøve det? Ja. Oh, ja. Vet du hva? Du veldig god. Wow! Det har jo noen helt klare abere. Selvfølgelig at absolutt alle må være stille for å høre det. Det jo en ting som veldig dumt hvis man skal gjøre det på en scene. Jeg synes det veldig kult at du kom hit og gjorde dette for oss. Og fikk vist hva du viste kule talentet ditt. Også litt usikker på hva som kan skje videre på en måte. Så jeg tror kanskje for meg så blir det et nei I dag også. Jeg skal være ærlig, jeg likte det, altså. Det var unikt. Det var originalt. Så du får et ja fra meg. Hey. Jeg må nok si at jeg tror jeg må si nei, dessverre. Ja. For meg også, så var det fascinerende å se på, men det ble dessverre nei for meg. Men takk skal du ha. Tusen hjertelig takk. Ha det godt. Ha det bra. Altså... Jeg må si, da jeg våkna I morges, så ante jeg ikke hva tungeplystring var. Nei. Og så viser det seg,
Jeg elsker det. For et unikt talent. Altså, vet du hva? Skal jeg si deg noe? Ja. Du er grunnen til at jeg elsker norske talenter. Ja, tusen takk. Nei, men det er helt sant. Og jeg håper vi ses igjen. Kanskje jeg med dette her får litt mer selvsikkerhet. Litt sånn boost til å tørre å vise videre. Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge, eller se med på Discovery Plus her, eller på YouTube.